Snakkis presenteres av Jobbpartner. Arbeidsklær, profilklær, fritidsklær. Det ble poengdeling på Color Line stadion i helga. AaFK ligger på direkte nedrykksplass etter at Tromsø gikk av med seieren. Spørsmålet, hvem rykker ned sammen med Viking? Trond? Det skal i hvert fall ikke bli Ålesund. Det skal vi gjøre alt for å unngå. Så blir det litt opp til de andre hvem som skal være med Viking ned. Det blir en spennende høst hengere på Color Line stadion. Svær banner på utsida. Ble litt mer spennende enn hva du kanskje hadde ønska deg? Ja, det drømmescenarioet var jo at det var spennende i andre enden av tabellen, som vi var i etter halvspilt serie. Samtidig så må vi også erkjenne at den prestasjonen vi har hatt i andre halvdel av året ikke har vært gode nok. Og det gjør at vi fortjener å være der vi er. Og da må vi leve i den spenningen. Vi må like den spenningen som ligger der. Fordi at jeg hører du snakke om det. Jeg må like og absorbere det. Hvordan skal den greie å like det når den ligger? Hvordan får du spilleren din til å like det? Altså, det er jo ingen som liker det, men den spenningen som ligger der i forhold til det at du på en måte du er nødt til å prestere. Altså, du må på en måte lære deg å like det, fordi at det handler i bunn og grunn om den arbeidsoppgaven du har ute på banen der. Og hvis du ikke liker å være i den situasjonen vi er i, så er det lett å ikke ha fokus på det vi skal ha fokus på. Og derfor sier jeg at du må på en måte lære å like å være der. Du må på en måte synes det er utfordrende å være der på en god måte. Mm. For ja, fotball er jo, som du sier, ofte lidenskap og lidelse. Og at nå er det kanskje litt lidelse for en del supportere og folk rundt klubben. Du så jo som en veldig skuffet mann etter Kristiansundskampen, Trond. Har du fått ristet av det? Ja, skuffelsen ligger jo der fortsatt. Det er ikke å legge skjul på. Altså, vi hadde et sterkt ønske om å vinne kampen. Og på mange måter så var vi i posisjon til å kunne vinne den også. Jeg synes det som gleder meg mest i kampen er at vi har et mye sterkere lag, spesielt defensivt. Vi fremstår på en mye bedre måte enn vi har gjort i det siste. Og det er en positiv ting som vi må bygge videre på inn i Lillestrøm-kampen, for den defensive tryggheten er viktig, og vi kan gjøre den enda sterkere. Vi kan sette oss selv i posisjoner der vi får enda flere kontringsmuligheter. Og så er det i det å ha et godt kontringsspill, og det å ha et godt angrepsspill som var utfordringen vår litt i Kristiansund-kampen, som gjorde at ikke vi ikke klarte å straffe dem tidligere. For vi hadde dem på gaffelen, og så samtidig så skårer Kristiansund først, og viktigheten i å få med seg et poeng når det så mørkt som det gjorde fire minutter før slutt, den er stor, og vi må kunne glede oss litt over at det ble et poeng også, selv om skuffelsen er størst over at vi ikke klarer å vinne kampen. Mm. Mange er kanskje veldig skuffet over at det ikke ble tre poenger da, men er han undervurdert den gleden med å komme tilbake igjen på overtida og få med seg et poeng? Ja, i den situasjonen vi er i, så er det viktig å kunne ta med seg den lille gleden som var der, fordi at vi alle var skuffet og sånne ting. Men hvordan rister du av det skuffelsen? Hva gjør du nå? Hva gjorde du i går? Hva gjør du i dag? Sparker du høl i veggene på stadion? Går det en lang tur? Eller hva gjør du? I går så gikk vi oss en tur alle på rollenytta. Det er jo godt for kroppen min i hvert fall. Godt for hodet mitt. Kom oss ut. Få gjort nok i lag som kan gjøre at du rensker litt opp i hodet ditt og prate med folk om andre ting enn om nødvendigvis fotball. Og det gjorde godt i går, og så er det tilbake til det som vi innleder her med, altså det å lære seg å like å være i situasjonen, det å ha fokus på det som skal gjøre oss bedre og stenge ut alle mulige andre ting. Altså det vil alltid i sånne situasjoner være folk som tviler litt på det, tviler mye på at vi skal klare det. Men samtidig så er vi så tett på det at vi kan faktisk gjøre noe med det, og vi kan
være dem som snur det og som gjør den jobben som kreves for å snu det. Fire kamper igjen. Det er ganske tøffe kamper en del av det også. Nå først Lillestrøm borte, og så er det Rosenborg hjemme, og Sarpsborg borte, og Strømskog hjemme til slutt 26. November. Er det kvalikplassen som er målet nå? Det vil tida vise. Selvfølgelig tar heller kvalik enn direkte nedrykk. Blir det kvalik, så blir det kvalik, så skal vi forberede oss til de kampene også. Men alt ligger i det jeg har sagt. Altså, vi kan ikke tillate oss å ha fokus på hva som skjer om to uker, tre uker. Altså, vi er nødt til å ha fokus på det vi får gjort noe med, og bygge sterkere de tingene som tross alt var positivt mot Kristiansund. Og samtidig kanskje bli enda skarpere i forhold til også å kunne score flere mål og skape flere målsjanser enn det vi gjorde mot Kristiansund. Det er det som er det viktigste fremover. Med hånda på hjertet, Trond, hvor mye tid bruker du å se på tabellen og ser ok, Tromsø spiller mot Sogndal, ok, greit. Fordelen med tabellen er at jeg har en god hukommelse. Så det holder for meg å se på tabellen en gang, så vet jeg hvor det ligger. Jeg er også satt hjemme, som sikkert veldig mange andre sunnmøringer gjorde i går, og håpte på at Sarpsborg skulle slå Sogndal. Jeg håpte at Stabæk skulle slå Tromsø. Samtidig så får ikke vi gjort noe veldig mye med det, hva som skjer i den kampen. Vi må forholde oss til oss selv, og der må vi være helt ro i den situasjonen vi er i. Og jeg kjente hjertet mitt banka i går, Stabæk utlignet til 2-1, jeg kjente, kom an, og jeg hadde virkelig håp om at jeg skulle klare det. Samtidig så skåret Sarpsborg sent i Sogndal og fikk det ene poenget der som kan være viktig, men vi får ikke gjort så mye med Sogndal og Sarpsborg og Rosenborg og alle disse lagene. Vi må nødt, og jeg kan ikke si det noen ganger, vi er nødt til å være helt rå på det fokus vi har for at vi skal kunne lykkes. Hvor mange poeng må du ha da, løpet av disse fire siste kampene? Nei, jeg velger å starte med å slå Lillestrøm. Ja. Og så får vi ta det. Må dere slå Lillestrøm for å ha en sånn følelse av å ha kvalitetsplassen innenfor rekkevidde? Ja, selvfølgelig. Altså, den følelsen av å vinne fotballkampen, den gjør underverket med spillergruppe. Så det ideelle er at vi slår Lillestrøm. Samtidig så kan de andre lagene vinne, så er det uendret situasjon. De andre lagene kan tape, vi kan tape, så er det uendret situasjon. Så vi har et sterkt ønske om å slå Lillestrøm, og vi skal gjøre det vi kan for å kunne slå dem også. Mm. Jeg vet, sesongen skal jo evalueres senere i år, men hva er dere ikke har truffet på i år? Nei, det er for tidlig å... Du har tenkt på det, tror jeg. Ja, det skal jeg ærlig innrømme at jeg har tenkt på mange ting, men akkurat nå så kan jeg ikke ha fokus på hva som burde ha vært annerledes. Jeg må være der, og ingen andre plasser. Det er noen viktige dager fremover nå. Hva du skal gjøre da for... hva gjør du med spillegruppa nå de nærmeste dagene, så rent konkret? Terpa på det dere har gjort, terpa på i hele år, eller for å skru på den lille bruteren, for dere har jo lenge siden det har blitt en 3 poeng her. Ja, det er alt for lenge siden, det er jo over 3 måneder siden, så akkurat det kjenner du desperat etter å vinne, og så er det å ha fokus på det vi får gjort, de små detaljene i spillet vårt som skal til for å bli et bedre lag. Det å få det beste ut av hver enkelt, for igjen få det beste ut av laget, er viktig for oss. Så har vi hatt en del gode prosesser den siste tiden. Jeg synes, som jeg sier, Kristiansund-kampen, der er en del ting som er positivt, som du ikke har sett i AFK-laget på en liten stund. Og de tingene skal vi ta med oss videre og bygge enda sterkere. Det er mange tøffe kamper igjen, både for oss og for alle andre lag, men samtidig så vet vi også at når slutten på sesongen nærmer seg, så er ofte disse her 20 poenger mellom de ulike lagene nulla ut, og kampene lever sitt eget liv, og at vi skal slå de lagene vi har igjen. Det har skjedd større under i fotballverdenen at det er umulig for oss, så vi har stor tro på at vi skal klare det. Får du mange gode råd, Trond, på hvordan dette skal løses? Ja, det skal jeg legge skyld på at uansett hvor jeg beveger meg rundt, så er det
det innspill som kommer fra, det kan være på tekstmeldinger, på mail, på møte folk i gata. Og lytter du til råd da? De siste ukene så har jeg opplevd det som utelukkende positivt. Altså folk vil oss vel. Som jeg sier, det er mange som tviler på at vi skal klare det, og så videre. Men samtidig så har alle et ønske om at vi skal få det til. Men hører du på så gode rådene, om det kommer fra familien, om det kommer fra spillere eller folk du treffer på gata? Er det noen som har noen poeng, eller? Ja, og det er jo sånn som jeg er skapt som menneske. Så jeg er veldig utviklingsorientert, og selvfølgelig, det er ikke alle råd som er like gode, selvfølgelig, men det kan være små ting som du snapper opp. Det kan jo ofte være når du sitter hjemme og prater på kveldene, at det er små ting du snapper opp fra kona di, og som er viktig, for fotball for eksempel, er tross alt menneske. Nå ble jeg litt interessert her. Jo, handler, Cecilie, hva har hun bidratt med? Jo, men det handler jo om å ta vare på mennesker der, og det å få det beste ut av mennesket, og det er lett å si at han er dårlig til å skyte, eller han er dårlig å hedde og sånne ting. Men det er klart at hvis du får alle til å trives, alle til å føle at de blir sett, og at du får det beste ut av dem. Og det er ofte mange ting som sitter oppi her som er viktige. Og der er det godt å ha en fornuftig kone. Ja, det er alltid fornuftig. Ja. Men du sitter jo i en Urias-post, skyterstive nummer 1 når det går dårlig. Hvordan skjermer du deg selv da for all kritikken? Eller er det bare tar du på det hardt ytter og så gråter du innvendig? Nei, altså, jeg liker å si at det er taktisk i en del situasjoner, og det kan være at det går ekstra omvei for å verne litt om meg selv av og til. Samtidig så har jeg barn som er aktive innen fotballen og håndball og sånne ting. Og for meg så er det ofte et fristed å være rundt barna mine og se den gleden de har og de andre barna som jeg trener to fotballlag. Og det gir meg masse energi. Jeg synes det er kjempekjekt å være med og bidra for at også de skal kanskje oppnå den drømmen de har i forhold til idrett. Jeg var litt inne på det forrige uke med alle nettroll og sånt. Hvordan skjermer du familien din? Du har jo ikke Facebook, sier du? Nei, jeg har ikke det. Ikke enda. Ikke enda. 2017. Men familien din har da helt sikkert Facebook og er inne på sosiale medier. Det skrives jo både på sosiale og andre digitale medier. Jeg oppfordrer deg først og fremst til å være fornuftig i forhold til det. Og så handler det om å prate med dem, og hittil så har de vært skånet for det. Jeg håper også at de blir skånet for det i fremtiden, for det er i hvert fall ikke deres feil at faren er fotballtrener. Og jeg angrer på at du tok på deg den hovedtrenerjobben såpass tidlig. Nei, det kommer jeg aldri til å angre på, fordi at den muligheten kunne ikke la gå forbi meg. Og så aldri i verden om jeg angrer på det. Er det sånn at når du går på butikken nå, Trond, eller du går ikke på Moa, sier du, men når du går og handler, når du går i byen da, går du med hodet like godt hevet og ryggen like rak som i vår når dere lå helt der oppe? Jeg prøver jo det, fordi at det er klart at mitt kroppsspråk er viktig oppi dette her. Jeg som leder for gruppa er viktig at mitt kroppsspråk oser at vi har troa på det vi holder på med. Og det er like viktig når jeg går rundt på butikken, for hvis folk begynner å prate om at jeg så han Trond i dag og det her, så er ikke det heller bra. Så jeg prøver å være meg selv, og jeg prøver å gi et inntrykk til alle at det her skal vi fikse. Ja, du har jo sagt det ved flere anledninger at dette er en jobb du gjerne vil ha i mange år fremover. Dette året her har du noen gang satt deg ned og tenkt, kan henne skulle ha stått og pushet sko, joggesko eller gjort noe? Har du angret et sekund en gang? Ja, jeg har ikke gjort det, og jeg stortrives i jobben. Ja, jeg skulle selvfølgelig ønske at vi vant fotballkamper. Det er jo derfor vi holder på. Og ofte så er den lille skillnaden på det å lykkes i det å bli elitseriespiller kontra det, og det er litt det med vinnerinstinkt og viljen til å legge ned den jobben som tross alt kreves for å kunne bli god. Og vi alle har så lyst til å vinne, og
Det hadde vært mye lettere hvis vi vant hver kamp og var trenere enn det nå, men samtidig så er det også en del av det. Det å takle motgang, det er vel så viktig som å takle medgang. Ja, du snakker vel ikke så mye om enkeltspillere, men jeg snakket litt med Vebjørn Hoff i forrige uke, og han virket som han var virkelig påskrudd og hadde alt som skulle til innvendig, og fikk det godt ut i kamp. Ja. Hvordan skal du få alle til å respondere på samme måte nå? Jeg synes jo, altså, Vebjørn var jo en leder av eksempel i kampen vår mot Kristiansund, og det smittet på de andre, han får med seg mange, og akkurat der er jeg fornøyd med spillerne mine i kampen mot Kristiansund. Og så er det litt det der å knekke noen koder offensivt, så vi blir enda farligere, skaper enda flere målsjanser, enda klarere målsjanser. Men Vebjørn har all grunn til å kunne være fornøyd av kampen sin, selv om han også, som vi alle andre, er skuffet over at det ikke ble seier. Mm. Nå er det altså fire kamper igjen, fire skjebnekamper igjen. OFK er på nedrykksplass. Det kan godt hende at klubben rykker ned i år. Blir du med ned om det skulle skje? Jeg har ikke tenkt tanken enda. Jeg skal ikke tenke tanken før vi eventuelt har rykket ned. Som jeg sier, vi er nødt til å ha et veldig snevert fokus. Altså, det må være der for at vi skal kunne lykkes i å spille elitseriefotball neste år. Og det akter jeg å ha, og det akter jeg å gjøre alt jeg kan for at alle andre rundt meg også har. Mm. Slik snakker i hvert fall en trener med rak rygg som står for det han vil. Tre poeng er det å hente på Åråsen i helga, Trond. Det er plass til dem i håndbagasjen på vei hjem ifra Lindestrøm. Lykke til! Gir opp resten av folka, så får bare krysse fingrene og bein og håpe at denne gangen går det veien.